Glade jul, hellige jul, engler. Hei, det er lesehesten fra Sørlandet her. I dag trakk jeg en lapp i adventsutfordringer som det sto «Laget videobloggenlegg». Da tenkte jeg at jeg skulle gå igjennom «Vente på blogginnlegg»-bunka mi, sånn at jeg får tømt den før det nye året skal i gang. Det skal bli veldig godt. Så jeg setter bare i gang her og forteller om de bøkene som jeg har lest. Jeg begynner med den herre som heter Oddingen, skrevet av Stefan Backman. Og det er det som jeg kaller for en steampunk-roman. Og det har jeg aldri lest før, og det var veldig spennende. Noe helt nytt, veldig mørk bok. Selv om jeg tror nok at den kan passe for barnet, så er den ganske mørk og til dels litt blodig. Han var veldig ung, han som skrev denne boka, og han er litt sånn ungdomsgeni som har laget sin egen musikk til denne boka. Så, anbefales. Og så har jeg Odins barn i serien Ravneringene av Siri Pettersen. Dette er en bok og en serie som jeg tror vi kommer til å høre mye om fremover. Det er norsk fantasy, og det er veldig bra skrevet. Litt sånn episk fantasy-sjangeren. Får meg ut til å tenke litt på Lene Kåberbøl sine bøker om skammerens dotter og de der. Og her er det faktisk en serie der det er unormalt å være menneske og være haleløs. Det er artig vri. Og så er det Huldar av Tonje Tornes i serien Kire. Dette er jo en fantasy som bygger på norsk folketro med forskjellige elementer fra den norske folketroen som kommer inn i vår verden. Blant annet også en halvt Huldar som er hovedpersonen, eller en av hovedpersonene. Og så er det en menneskegud som heter Erik som er fortelleren, eller den som en kommer inn i livet til i denne boka. Denne er jo veldig spennende å lese, synes jeg. Ikke fullt så bra skrevet som Siri Pettersens bok, men likevel verdt å få med seg. Og så fortsetter jeg med litt sånn, da gjenger jeg litt fram i fremtiden. 2045, tror jeg helt eksakt. Og her er det Ready Player One av Ernest Cline. Veldig spennende bok om en gutt som finner en løsning på en gåte som har vært skjult i mange år. Det er en spillager som har laget en sånn kodenøkkel som alle skulle finne, og som er så vanskelig at ingen har funnet den før Wade, som er hovedpersonen, finner den. Og når han fortsetter på denne skattejakten som spillmakeren har lagt opp til, så blir det mer og mer spennende og skummelt, og etter hvert så vil den spillverdenen som han lever veldig mye i påvirke den verden som er fysisk, som han lever i virkeligheten. Så er det jo Divergent-serien som jeg leste på nytt, og som jeg synes var et godt alternativ til Dødslekene, faktisk. Og her er det jo en verden som er en slags fremtidsverden som er Dødslekene, bare at her er det et samfunn som er lagt opp til at alle mennesker skal deles inn i fire grupperinger, eller faksjoner, etter hvordan egenskaper de har eller skal dyrke, da. Og hovedpersonen, hun har vokst opp i en faksjon som heter Abnegation på engelsk. Boka er jo oversatt til norsk, men jeg har lest en engelsk versjon. Og i Abnegation skal alle være uselviske og ikke tenke på seg selv og bare tjene andre. Og så har hun merket ganske lenge at den passer hun egentlig ikke i, og når hun da blir gammel nok, så skal hun få velge selv hvordan faksjonen hun skal være i. Og det blir begynnelsen med et veldig dramatisk og veldig farlig liv for henne, og hun får mye å si for dette samfunnet, hvordan det utvikler seg. Så har det jo kommet Insurgent, og den siste boka heter Allegiant, og det er veldig spennende å følge med. Etter hvert så ble jeg litt forvirret når det gjaldt hvem som er på lag med hvem, og hvem som har lurt hvem, og hvem som har rett og ikke. Og det er antageligvis litt av vitsen med denne serien, å stille spørsmål. Og si til den som leser,
Ikke tro at alt du hører er riktig. Ikke tro at alt du har lært er riktig. Tenk for deg selv og jobb for det som du, og kjemp for det som du tror på er riktig. Og de som du er glad i. Så veldig viktig budskap, synes jeg, i denne serien. Så jeg vil virkelig anbefale den til de som vil ha liksom framtidsdystopi da. Og så har jeg lest grafiske romaner igjen, og da har jeg vel nevnt at jeg har lest de fire bindene i Buddha-serien til Osamu Tezuka. Det er ikke det at jeg har blitt buddhist, eller begynt å snuse på buddhismen, men jeg synes det var en veldig spennende historie med forskjellige personer som jeg møtte rundt Buddha da, som var prins Siddhartha i utgangspunktet. Og jeg er ikke så veldig glad i den typiske manga-tegneserie-kvaliteten, med de sånne her svære tårene som renner, og store øyne og alt mulig sånt, men jeg synes likevel at det var bra tegnet og bra fortalt. Og et fint budskap da, om at du skal finne ut hva som egentlig er meningen med ditt liv. Noen tror at det er nytelse, noen tror at det er lidelse, noen tror at det er å gå vekk fra alt, noen tror at det er å være til stede i alt, men hva er egentlig bra? Kan det være noe midt imellom? Tenker jeg i alle fall at det kan være vitsen med denne her. Ja, og så har jeg lest krim. Jeg hadde jo egentlig et lesemål om at jeg skulle lese 10 krimbøker i løpet av et år. Det tror jeg ikke rekker, men jeg prøvde i alle fall litt. Kåberbøl og Friis, jeg skrev denne boka Gutten i kofferten, som jeg synes var veldig, veldig tankevekkende og spennende. Og jeg synes det er flott med sånne krimbøker som tar utgangspunkt i sosiale problemer og kriminalitet som skjer mye av rundt om i verden, som er realistisk og som ikke handler om en psykopatisk massemorder, for eksempel. Dette handler jo om barnekidnapping, som foregår faktisk i en ganske stor skala, og det er skummelt å tenke på. Og så var det denne her, Det er ikke så farlig med meg, Jenny Jägerfeld. Det handler om en jente som har vokst opp med en mor som ikke klarer å ta vare på henne, fordi at den mora faktisk har Asperger-syndrom, som er en form for autisme. Og denne mora klarer ikke å gi uttrykk for følelser og sette seg inn i hos sine følelser. Så det har preget denne jenta på flere måter. Og det handler om hvordan hun prøver å få livet sitt til å henge sammen. Og så har jeg lest en bok som heter Skyggeferden, som er skrevet av Sara Asme Rasmussen. Det er en selvbiografisk roman om en dame som vokste opp som jente i Syria. Det er jo ganske aktuelt nå. Og der vokste opp sammen med mor og far og en bror og noen småsøsken, som hun ikke hører så mye om. Hun har et veldig godt forhold til faren og et dårligere forhold til mora. Og hun merker ganske tidlig at hun ikke klarer å passe inn i dette samfunnet, som er veldig konservativt og som har sine regler for hvordan jenter og kvinner skal oppføre seg. Og det er veldig sterkt å lese om Sara som slett ikke klarer å passe inn, og som til slutt må flykte fra Syria for å overleve psykisk og faktisk også fysisk. Hovedpersonen Sara, hun er veldig glad i å skrive, og det merker hun at hun skriver på en veldig poetisk og fin måte og forteller veldig levende. Og det er noen passasjer som er sånn litt psykisk sykdom-passasje, der du ser at dette er ting hun tror skjer, som hun føler skjer, og så er det ikke virkelig. Og Sara kommer jo til Norge, og nå bor hun i Sverige. Men en får jo høre litt om hvordan de første årene i Norge var. Og det var så spennende å lese den. Jeg leste den på toget, og heldigvis så rakk jeg å få den ferdig før togturen var slutt. Så den anbefales sterkt. Så leste jeg en grafisk roman til som heter Blå er den varmeste fargen, som har litt samme tematikken faktisk som Skyggeferden. Her er det en jente som bor i Frankrike og som lever som en vanlig tenåring helt til den dagen hun ser en jente som har blått hår og merker at hun faktisk forelsker seg i denne jenta.
Og det handler om forholdet deg imellom, hvordan dette blir veldig vanskelig på grunn av hovedpersonen sine tanker om hva som er normalt, og deg rundt henne sine tanker om hva som er normalt. Men det blir en veldig sterk og fin kjærlighetshistorie. Selv om dette er en grafisk roman, så er ikke det noe så grafisk som en har hørt at det er i filmen. Den er veldig vakker. Og så er det to bøker som jeg holder på med akkurat nå, som jeg tenkte jeg skulle nevne. Den ene er Intimacy and Friendship on Facebook. Jeg begynte på Facebook i 2007 og har holdt på helt til nå. Og synes det var veldig spennende å lese denne boka om Facebook. Den er på engelsk, den er til dels litt faglig, litt for mye referanse sånn, i begynnelsen av boka. Men etter hvert synes jeg det blir spennende. Så for eksempel på folk som er på Facebook og som skriver ting der, og som har tanke om hvordan en oppfører seg, og hvordan en tenker om vennene sine, og vennene. Ja, så jeg synes denne her var veldig fin å lese. Og er heldigvis ikke helt ferdig enda. Kommer nok til å måtte ta noen notater for den, tenker jeg. Så er det Drømmegjengeren. The Bone Season heter den på engelsk. Samantha Shannon. Første boka i en serie, så vidt jeg vet. Den er en slags fremtidsroman, men med en parallell, eller en alternativ fortid i England. Der det har vært et samfunn med personer som har overnaturlige evner, og det har jo hovedpersonen her. Og i det samfunnet så er det farlig å ha overnaturlige evner. Du kan bli tatt, og du kan bli fengslet for det. Og vel er jo drept. Jeg synes for så vidt den var spennende nok, men jeg synes det var veldig vanskelig å følge med i, fordi at det var mange forskjellige typer overnaturlige evner, mange forskjellige typer overnaturlige personer, og så kommer det inn overnaturlige personer, altså ikke mennesker, i tillegg. Og et eget språk, og en sånn intern jargong som jeg synes aldri blir helt klart for meg, og som ødelegger litt av leseropplevelsen for meg. Men jeg har ikke gitt opp enda, altså. Men jeg kommer nok ikke til å ta den med meg på toget, fordi på toget så har jeg lyst til å ha noe som jeg virkelig bare kan kose meg med. Og da har jeg litt forskjellige alternativer til togturen hjem. Clive Cussler har skrevet thrillere, gjerne med litt fokus på internasjonal kriminalitet og miljøødeleggelse og sånne ting. Og det synes jeg er veldig spennende, så den er en sterk kandidat. Og så har du Bak stengte dører av Lars Helle, mer sånn klassisk krimtrue, norsk. Og så har du Tilgi meg av Harlan Coben. Han har jeg lest før, og i alle fall en bok som jeg har lest av han, og likte den godt, husker jeg. Så jeg skal prøve på en ny en. Og så tenkte jeg på den her, Før flommen tar oss, av Helena Torfinn, som handler om et asiatisk land, og hvordan nordmenn kommer inn i dette landet og skal drive bistand. Og i tillegg skal det handle litt om folkene som bor i dette landet. Og fronten er jo kjempeflott. Så den tror jeg nok at jeg kommer til å ta med. Jeg har stor veske, så det skal gå bra. Vi får se. Hvis det er noen som har noen tips og noen innspill til hva jeg burde velge til toglesing, så bare skriv det under. Jeg reiser i morgen, sånn at det kan være litt dårlig tid, men lov likevel. Og da Så da tenkte han skulle få begynne. Er du klar? Ja, han er klar. Vær så god, Bims. Det var fint, det. Ja da, det var fint. Ja, da ønsker vi god jul og godt nyttår til deg som følger denne bloggen. Og alle ellers. Oh.
hvor de ser på Gud er skjønt. Lønnlig plantesikkord!